I serien jævlige mateksperimenter så skal han, Mathias, nå spise en chili. Jeg tror ikke det er så sterkt som Martin tror. Det kan hende det blir bare helt sånn greit nok. Vi får se. Er den stor nok? Ja. Ja. Er det sterkt, eller er det som å spise paprika? Nei, det er jo paprika. Er det det?